Det var veldig stas å vinne NHL-prisen, og spesielt stas på denne plata fordi at den er den første soloplata jeg har lagd. Og fordi at jeg har laget den som en del av et doktorgradsprosjekt. Å få den prisen for det arbeidet betydde nok litt spesielt mye. Jeg vokste opp med en litt sånn sjangerløs tilværelse med veldig mye forskjellige ting som har fått plass. Fra jeg var liten så holdt jeg på med Dixieland og psykedelia rock samtidig liksom, og spilte to forskjellige band, og det var helt naturlig. Og så har jeg liksom alltid tenkt at ok, hvis man skal drive med musikk, så må man på en måte kanskje ha noe personlig å komme med. Det er vakre ting der, men det er samtidig noe som er veldig sånn urovekkende eller forstyrrende. Jeg har liksom lyst til å utfordre den der sannheten i det vakre med noe som står imot og kanskje forsterker det, da. Flygelet er jo det har en tone og en pitch og sånn, mens jeg kan jobbe med stemming, altså tuning og dynamikk og svingninger og sånn, som gjør at jeg kan sette opp en lyd som er helt atonal, for eksempel, da. Så det er liksom den aksen jeg jobber på, fra helt tonisk fint flygel til støy, egentlig. Så har det en sånn skinne på flygelet her, som registrerer hva jeg spiller. Sånn at jeg kan også liksom doble, eller triple, eller kvadruple den lyden i helt andre lyder, da. For eksempel en sånn lyd som er helt ute av pitch i forhold til hvordan flygelet er. Jeg har en pedalbrett her borte, som jeg kanskje kjenner igjen fra gitarister, først og fremst. Og så kobler jeg det sammen med sånn datastyrt verden. Hvis du ser de ballene inne her, så er det sånne tromme. Det er egentlig sånn trommetriggere som du kan få putte på trommer, og så kan du programmere, og så spiller det av seg selv. Så det er litt sånn at jeg får flygelet ut og spille rytmer. Og så kan jeg liksom bruke den prosesseringen jeg har her da, til å jobbe med det. Nå merker jeg når jeg skriver ny musikk nå, at nå har på en måte det instrumentet jeg har lagd blitt et sånt komposisjonsverktøy. Før så var det litt sånn, jeg kanskje begynte med en tekst og spilte piano, men nå begynner jeg på en måte mer med lydsammensetninger, og jeg begynner med sånn veldig på å lage låta sånn som man skal låte. Jeg opplever det sånn viktig å på en måte underordne med meg mer verktøyet nå enn før. At det er ikke jeg som bestemmer over verktøyet lenger, men det er like med det som bestemmer over meg, sånn at man blir mer sånn sensitiv for en sånn påvirkning fra teknologi og liksom åpen for det. Det synes jeg er et fint sånn funn, da. Det er rød tråd. Den er litt vanskelig å få øye på i så fall. Jeg begynte jo som jazzpianist, egentlig. Og så ble det mer og mer stuereint, på en måte. For meg personlig, i hvert fall. Altså, bruke mer av meg selv. Altså, bruke sånn pop-referanser og mer sånn kunstmusikk-referanser. Men det er igjen det der at jeg har alltid vært egentlig sånn en eklektiker. Hvis du ser rundt her, så er det, sånn, det er jo en del instrumenter her. Så, og det er litt takket være Tono, egentlig. For jeg har alltid tenkt sånn at okay, hvis jeg kjøper et instrument, og det inspirerer meg til å lage en låt, så har jeg mest sannsynlig tjent inn, da. Så jeg har liksom, det er jo en veldig sånn livsløgn, men det stemmer jo på et vis at det systemet er der, så kan jeg liksom rettferdiggjøre for meg selv å være helt sånn ape på eBay. Så det er jo litt sånn, det er jo bra.